Ja, president, det er et alvorlig bakteppe for så vidt både i trontalen vi hørte i går, men også den debatten som Stortinget skal ha i dag. Europa er i krig, og Norge sammen med våre allierte må stå lojalt skulder ved skulder med det ukrainske folk i solidaritet, men også sørge for at norske folk kommer trygt igjennom den alvorlige situasjonen vi er i. Og jeg mener at representantens innlegg bar preg også av det alvoret. Det som Høyre er mest bekymret for, det er de prioriteringene regjeringen nå gjør på kort sikt, som kan være, ta Norge gal retning på de utfordringene vi har fremover. Vi vet at vi fremover kommer til å trenge mer fornybar kraft og mer arbeidskraft. Både for å løse klimautfordringen, men også for å løse strømprisdiskusjonen. Mitt spørsmål er at når statsministeren og finansministeren dukket opp på en pressekonferanse og sa de skulle øke skattene så kraftig på kraftsektoren at de nå sier at det ikke lenger lønner seg å investere i ny fornybar energi, ser representanten Aasrud at det kan hende regjeringen tok for hardt i for å løse en av de store utfordringene vi har fremover. Jeg er glad for at representanten Asheim ser også at det er store utfordringer i Norge, men jeg er litt overrasket at man ikke ser at det er behov for å gjøre noen omfordelende grep da. Den grunnrenteskatten som ble innført på kraftverka, den er jo, grunnrenteskatt er jo per definisjon nøytral når det gjelder investeringer. Og vi har kraftselskaper nå som har hatt kjempestore inntekter gjennom dette året. Jeg mener det er rett og rimelig at vi da bruker noen av de inntektene til å sikre velferden for folk, for å sikre at vi kan utbetale strømstøtte til både folk i vanlige husholdninger, men også næringslivet. Og vi sikrer at de som nå er i arbeid kan beholde arbeidsplassene sine. Det mener jeg er riktig, og det er riktig fordi vi omfordeler inntekter som selskapet får, på en måte som gjør at det kommer vanlige folk til gode. President, kritikken har vel ikke annet om grunnrenten, men om høyprisbidraget, som selskapene selv sier at nå ikke gjør det lønnsomt å investere i ny fornybar energi. Det er å ta Norge i feil retning på en av de store utfordringene vi har fremover. Den andre utfordringen vi har fremover, det er å skaffe nok arbeidskraft, som representanten snakket mye om i sitt innlegg, men det manglet kanskje litt på tiltak for å skaffe den arbeidskraften. Høyre har så langt foreslått å få på plass en videregående skole for voksne som gjør at de 600 000 menneskene som mangler fagbrev eller vitnemål kan få muligheten til å få det også som voksne. Vi har foreslått mer penger i lønnstilskudd fordi vi vet det virker for å få flere av de som står utenfor inn i arbeidslivet. Og vi har vært kritiske i den del av de innstrammingene i arbeidsmarkedet som regjeringspartiene nå gjør, som gjør det for eksempel vanskelig for bedrifter med sesongbasert drift å få tak i arbeidskraft når de trenger den. Så mitt spørsmål til representanten er at når en av de store utfordringene vi har fremover, ikke bare nå, men også i tiårene som kommer, å skaffe nok arbeidskraft, hva vil regjeringspartiene gjøre for å skaffe den arbeidskraften? Aasrud? Ja, president, først til det Asheim tar opp først i sitt innlegg. Høyprisbidraget skal hindre at man gjør investeringer. Jeg må si, det er overraskende hvis norske kraftselskaper har basert sine investeringsbeslutninger nå på den høye kraftprisen som vi har nå. Vi må jo håpe at krigen slutter, at kraftprisen kommer ned på mer normale nivåer. Og da synes jeg argumentet om at det høyprisbidraget som man nå må betale skal hindre de investeringene virker noe hurt. Ja, Arbeiderpartiet er opptatt av at flere skal komme i arbeid. Men vi er også opptatt av at arbeidsplasser skal være trygge. Derfor har vi foreslått å fjerne ordningen med midlertidige ansatte, sånn som Høyre gjorde endringer på. Men det er viktig at vi satser på de unge, og Høyres resultat etter 8 år i regjering med så mange flere unge som har blitt uføre, det er jo der vi må sette en støte for å sørge for at folk ikke kommer dit.